Ja, velkommen i den historiske bakken. Her presenterer vi rosene, sånn som de finnes i hagene, fra de tidligste tider og opp gjennom historien, så lenge mennesket har utviklet eller foredlet roser. Det er ikke helt en kronologisk gjennomgang, men det er en gjennomgang som vi tror kan representere sånn vi mener at rosene kom til Norge i hagebruket. Så dette er kulturroser. Først så skal vi ta et par eksempler på noe vi har funnet, for det er det vi har arbeidet med her. Det er å finne roser i gamle hager. Ta vare på de og prøve å finne ut hva er dette for slags rose. Har den et navn? Eller kan vi finne ut hvilken gruppe den tilhører, hvordan den er kommet til, dens evolusjonshistorie, for å si det på den måten, eller foredlingshistorie. Og da, den første som vi oppdaget, også her på Vilde, vi skal se på det når vi kommer inn i den gamle hagen, er denne her. Den kalles på norsk jomfrurose, Rosa majalis. Det er egentlig denne her var utgangspunktet for beskrivelse av den arten som nå regnes for en vill norsk rose, nemlig kanelrose. Men det er en rose med enkle blomster, ikke fylte blomster. Men hagerosen er den som har gitt navnet. Det er litt forvirrende. Det er en liten rose. Den er etter moderne begreper ikke veldig vakker, men den har en liten duft, og den er interessant, fordi man tror, eller har ment, at denne kom munkene med før reformasjonen til Norge. Så dette er antagelig en veldig gammel rose. Hvordan kjenner man den? Den har veldig skarpe torner, gjerne parvis oppover skuddene. Den kan bli en 3 meter høy. Rosene er nokså små, tettfylte, og begerbladene er enkle. Det er flere former av denne her. Og dette genetisk sett så er det en stor mengde distinkte genotyper som er vanskelig å skille fra hverandre i utseende. Men når vi ser på genetikken, så finnes det mange former. Vi har en bakom her som er litt annerledes. Skal vi se. Ja, denne her. Det er ikke så lett å se forskjellen, men den har nesten tornløse stengler, stammer. Den er tettere fylt, mer velvet, og de unge skuddene som ikke har rukket til å bli grå, de er ofte brune og røde. Sånn at på avstand så ser du at de er lavere, de blir ikke så høye. Det er en sånn som vi har funnet. Spesielt når man kommer nordover i Skandinavia, så er det en hel mengde sånne forskjellige, med forskjellige navn til dels også. Så dette har vært spennende. Og de på baksiden der har vi tatt vare på fra den gamle hagen, som vi skal titte på etterpå. I den gamle hagen så fant vi ikke bare den som vi så der oppe, men vi fant denne også. Det var ingen som på en måte hadde lagt merke til den. Det ser ut som en litt vanlig rose, men den er altså delvis fylt. Den er ikke enkel, det er ikke en villrose. Den blir ganske stor, og den har veldig kraftige blad. Når man begynner å se nøye på det, så er bladene hårete på begge sider. Det er altså en villosa type som art. Den har veldig kraftig bust på nypene. Kraftig bust her, og den har kraftige torner. Så etter mye strev så har vi funnet ut at dette må være en rose som er beskrevet fra England, som Reverend Wally Dodds Rose. På 1760-1770-tallet ble den funnet og beskrevet. Den har vært kjent i England, ikke veldig godt kjent. Den har vært med liksom, men den har ikke vært noen storhet. På kontinentet så har den vært kjent i Belgia og Nord-Frankrike, men bare så vidt mulig å finne i litteraturen. Heller ikke der noen viktig rose. Og så dukker den opp her, i den gamle hagen som går tilbake til klostertid.
Og da begynte man å fantasere om at oi, her var det mye. Her var det kanskje et sentrum. Her var det en spennende kultur. Og det skal vi titte på. Den første gang jeg så denne Velosa Duplex, eller Wally Dodds Rose, så tenkte jeg, ei, det må jo være Hurdal, for den kjente jeg. De blomstret samtidig, omtrent samme fargen, det samme inntrykk av bladverket. Men når jeg begynte å se nøye på den, så er det noe helt annet. Dette er Hurdalsrose. Den blir halvannen meter høyere, altså ca. 3-4 meter. Har lange staver, og den mangler de solide tornene. Det så vi ganske fort. Dessuten så er blomsten har en litt annen måte å åpne seg på. Kronbladene bøyes utover. Litt mer elegant. Behåringen på bladene er annerledes. De er kjertler og ikke bare hår. Det er altså en rød liten kjertel på hvert hår på bladbaksiden her. Og tanningen er annerledes. Den er veldig skarpt, dobbelt tannet. Så det er, når vi begynner å se nøye på det, så er det mange karaktertrekk som skiller de to. Vi har også gjort noen enkle tester med RFLP, altså DNA, og sett at det, jo, det er helt forskjellig. De har forskjellige alleler. Sånn at det, og de er distinkte. Vi tar flere av hver, så er det, de er like innbyrdes, men de skiller seg i spektret, i profil. Så de er genetisk forskjellige. Og siden denne kom hjem som nype antagelig fra Tyskland i 1850-årene, så skulle jeg vedde mye penger på at han samlet nyper av Wally Dodds Rose i Tyskland. For den fantes i parkene på kontinentet den gangen. Denne her har antagelig også Rosa Pendulina i seg. Sånn at jeg antar at de to har krysset med hverandre, og at dette er resultatet.